Velkommen til Israelkanalen igjen. I dag har jeg med meg Per Philip Løkken. Han har vært gjest hos oss tidligere, og det er veldig hyggelig å ha deg her igjen. Ja, takk for at jeg fikk komme. Takk for det, Anne-Marie. Og du har forberedt deg på et spennende tema. Ja. Men før vi begynner med det, så har jeg lyst til å kommentere slipset ditt. Slipset mitt, ja. Ja. For det er jo mange som kjøper souvenirer i Israel. Ja. Men du har et slips med veldig mange morsomme symboler på. Ja. Og det kan jo være greit kanskje å friske opp disse symbolene. For eksempel Davidstjernen, vet du hvorfor er den sånn som den er? Ja, den er sånn som den er. Og så står det skrevet Jerusalem på slipset, og så er det løven av Juda, altså Jerusalems våpenskjold er her. Og jeg tror jeg må spørre min kone i forhold til hva som det hebraiske ordet er. Det må jeg ta og høre etterpå. Ok. Ja. Ja. Ja, så synes jeg du hadde en menora der også, hadde du ikke det? Jo, det ikke som jeg ser her nå. Det er, det hadde du ikke. Nei. Nei, for jeg tenkte det at det er ikke alle som vet at Jerusalem har et eget våpenskjold. Nei. Men det finner man her. Ja. Og det, jeg synes det er så, jeg pleier ikke å gå med slike slips, men det var ikke så veldig prangende, så jeg tenkte at hvitt og blått, det er jo Israels farger. Det er Israels farger? Ja, og derfor så tenkte jeg at når jeg er hos deg denne gangen, så tar jeg på meg det. Ja, men det var hyggelig. Ja. Og så den stjernen, den er jo, synes jeg, veldig fin symbolikk i. Ja. Fordi at den streken som går bortover, den er fra menneske til menneske. Mm-hmm. Og så den trekanten som går oppover, den er, skal minne oss om Gud. Gud, Jesus og den hellige ånd. Ja. Og den streken som går nedover, den minner om at vi er rotfestet i landet. I landet, ja. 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 Vi er jo, som det står i Romerne 11, at vi er villgrenen som har blitt podet inn på stammen. Ja. Vi som er hedninger, vi som har tatt imot evangeliet, sånn som det står i Johannes 3, 16, at for så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn nedbårne. For at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Og det synes jeg er så vidunderlig at vi har fått høre evangeliet om Jesus, Guds sønn. Det står i Johannes evangelium, det første kapittel og fra det første vers, at ordet var Gud. Altså ordet med stor O blir henvist til Jesus Kristus, Guds sønn. Ordet var Gud, ordet var hos Gud. Ordet ble kjød og tok bolig blant oss, og vi så hans herlighet, står det i kapittel 1. Ja, og det betyr at det er sånn fra evighet av, holdt jeg på å si. Ja. I hvert fall så er Guds ord også det er klippefast. Ja. Det står det også. Ja, og det for han er i går, står det, og i dag den samme, ja, til levetid. Ja. Og når Gud er konstant, uansett i hvilket tidsrom vi ser inn i, så er Gud konstant som han er i går, og det er den samme ja til evig tid. Så det synes jeg er så vakkert å vite når vi leser Guds ord. Fordi i 2. Timoteus brev 3, kapittel 3, vers 16, så står det at hele skriften er innåndet av Gud selv. Og da tilbake igjen til Davidstjernen, så gjelder det at det er for alltid. Altså, folket, Israels folket, er Guds folk for evig. Ja. Det er ikke bare noe som var en gang i tiden. Nei. Men det gjelder også oss. Ja. Og det gjelder Guds ord, som du sier. Mm. Så egentlig så burde Davidstjernen være et symbol for alle. Ja, fordi at denne pakten som Gud gjorde med Abraham, vi kan lese om det i
I andre, ja, du hadde lyst til å snakke om paktene, du. Ja, vi har fire store pakter. Ja. Den ene pakten er med Abraham, den andre er den mosaiske pakten, altså loven. Den nye pakt, og så har vi Davids pakten. Det står om når Gud ønsket å velsigne Abraham og hans etterkommere, så står det at den som velsigner deg, skal jeg velsigne. Og den som forbanner deg, eller den vil jeg forbanne, sier Herren. Ved deg, altså ved Abraham, så skal alle jordens slekter velsignes. Og det ser vi når vi leser gjennom historien, hvordan Guds eiendomsfolk, Israel, har vært med og velsignet mange ved at Herren har velsignet dem. Og Israel kommer først, eller Israels ord kommer først inn i bildet ved Jakob, altså Abraham, Isak og Jakob. Og det var Jakob som kjempet med Gud. Og så sier Jakob, jeg slipper deg ikke før du har velsignet meg. Og da sier Gud at nå skal du ikke lenger hete Jakob, men nå skal du hete Israel. Det er da ordet Israel kom inn i bildet i slekten. Og det synes jeg er godt å vite, at ettersom hele skriften er innåndet av Gud, så alle de 66 bøkene som vi har i Bibelen, 39 bøker i det gamle og 27 i det nye, så ser vi hvordan, som profetene sier, så fram imot lønnen som skulle komme, altså Jesus Kristus. Og vi i dag, i 2014, kan vi se tilbake, ikke bare til Jesu komme, men vi kan også se hvordan profetiene blir oppfylt ved at Jesus kommer til jorden. Og det synes jeg er vidunderlig. Og de som levde på Jesu tid og etter det, de hadde jo Toraen, altså loven, å forholde seg til. Og det synes jeg er fantastisk å se hvordan når de som gikk og forkynte evangeliet i den nyere tid, altså i Nytestamentet, og så ble det skrevet ned, dem hadde Toraen å forholde seg til, og så hadde de den hellige ånd som overbeviste folket. Men det er jo interessant dette med Abraham, da, fordi at alle påberoper seg Abraham som sin far. Ja. Og det, muslimene, de sier jo det at Abraham er deres far. Og det har de jo rett i. Ja. Men de påstår jo at løftene er gått gjennom Ismail, som var den første sønnen. Mm. Og dette har vi snakket om mange ganger før, fordi at det er et uløselig konflikt som foregår i Midtøsten. Mm. Og den kommer, jeg tror aldri den kommer til å løses, fordi at den går helt tilbake igjen til Abraham. Mm. Og til de to sønnene. Mm. Men da synes jeg det som du sa er viktig å poengtere, nemlig at Gud gjentok løftene for Abrahams andre sønn, ja, Isak, og igjen for hans sønn, Jakob. Ja. Og det var sikkert fordi at han visste at det kom til å bli forvirring. Mm. Og forvirring er vel kanskje noe av det som preger vår tid aller mest. Ja. Kanskje ikke minst når det gjelder Israel. Nei. Bibelen snakker om løftesønnen Isak. Ja. Og trellkvinnens sønn Hagar. Ja. Slik det var på den tiden med Abraham og de som var i hans samtid, så var det var den oppfatningen at førstemann hadde førstefødselsretten. Ja, ja.
Men både Isak, som var den frie sønns, altså den frie kvinnes sønn, skulle arve Abraham. Når vi går til Jakob, og han hadde en bror som heter Esau. Det var Esau som kom først. Men da kom profetiene inn at det er den eldste som skal tjene den yngste. Og når vi leser om hvordan Esau og Jakob ble født. Det er en lang historie, det. Ja, så i fødselen så kommer Esau først. Men Jakob han tar tak i hælen til Esau og følger med. Og vi kan, når vi ser på utviklingen, når den vokser opp, så ser man hvordan den eldste, altså Esau, han gir fra seg førstefødselsretten og velsignelsen. Og så må Jakob fare til Laban. Og så får han... Dette er 100 sider i Bibelen, så vi kan ikke ta hele den nå. Nei, det er ikke det helt tatt, men det leser vi om i annen Mosebok. Ja. Om de historiene om det. Og det synes jeg er interessant å lese. Det er en basishistorie, faktisk. Ja, det er det. Og derfor så synes jeg at... En av de viktigste, nå er du lektor og av profesjon, men en av de viktigste skolene, det er søndagsskolen, Ann-Marie. Ja, men det er helt enig med deg. Ja, fordi der legger man grunnlaget for ikke bare historie og geografi, men man ser også Guds hensikt med folkeslagene. Jeg vil si det at Guds hensikt med å frelse alle folk i de forskjellige respektive nasjoner, så ser man at, som jeg sa i stad, den som velsigner deg, skal jeg velsigne, sier Herren til Abraham, og de som forbanner deg, skal jeg forbanne. Men ved deg skal alle jordens slekter velsignes. Der tror jeg kimen til Guds frelsesplan med folk, det er nettopp i det momentet som det løftet som Gud gir til Abraham. Ja. Og så gjentok da, eller Gud laget en pakt med David. Hvorfor gjorde han det? Jo, fordi at han, for å så ta det med David, han ble kalt en mann etter Guds hjerte. Fordi han var ydmyk. Ja, han gjorde feil. Og vi ser hvordan profeten Nathan kom til David og sa en historie som var helt horribelt. Det lærte vi også på søndagsskolen om denne rike mann og denne som hadde masse sauer, og så var det en fattig mann som hadde et lam, og så den rike mann fikk besøk, og så tok denne rike mann den ene manns lam og ga kjøttet til den besøkende. Og så, hva skal vi gjøre med den situasjonen, sier profeten til David. Den mannen er dødsens. Du er mannen, sier profeten Nathan til han. Og så leser vi i Salme 51. Gud, skap meg et rent hjerte, forny en stadig ånd inni meg. Kast meg ikke bort fra ditt åsyn, og ta ikke den hellige ånd fra meg, men gi meg igjen din frelsesfryd, så vil jeg oppholde deg med en villig ånd.
Og det var en bønn Gud satte pris på i den situasjonen. Og det er fint, ja. Unnskyld. Nei, jeg skal bare si at det fine er at Gud gir folk en ny sjanse. Ja. Ja. Gud er rettferdig, Ann-Maria. Når han har sagt noe, så er det konstant. Mm. Og jeg tenker på, vi har et ord som heter nåde i Bibelen. For å se nådens fulle betydning for oss mennesker, så må vi sette Guds rettferdighet foran. For Gud sier at alle mennesker har syndet og fattes Guds ære. Den som sier at han ikke har synd, han bedrar seg selv. Men ved Jesu Kristi blod så kan vi få til å bli ren ifra våre synder. Når vi bekjenner våre synder, som jeg sa, så er han trofast og rettferdig. Og derfor så, når vi får Guds rettferdighet foran, og i lyset av Guds rettferdighet, så ser vi nådens fulle betydning, hva vi er frelst ifra, hva vi er frelst til. Det er vidunderlig. Og dette med David, det står det i Johannes, nei, i Åpenbaringen 22:16, at jeg, Jesus, kommer ifra Davids rotskudd og ett. Og når vi leser slektsregisteret i Matteus kapittel 1, og ifra Lukas 6 eller 7 kapittel, så leser vi om Jesus slektstavler der. Og der kommer David inn i den rekken av Jesus etterkommere. Ja. Og før, unnskyld, ja. Ja, nei, jeg synes disse slektsrekkene var så meningsløse til å begynne med. Ja. Men jeg har jo skjønt poenget etter hvert. Ja, fordi at, kan jeg bare slå opp her i Matteus, Ann-Marie, veldig fort. Så skal vi se. Så ser vi boken med Jesu Kristi slektstavle, Davids sønn, Abrahams sønn. Og så leser vi nedover, og så kommer vi til Rutt og Boas, og så kommer vi til Isai, som ble far til David, altså kong David. Her i Matteus så ser vi den kongelige slektstavlen. I Lukas så ser vi den menneskelige, altså i Matteus så ser vi Marias slektstavle. I Lukas så ser vi Josefs slektstavle, og der kommer Josef slektstavle inn, og der kommer man ikke til David, men der kommer vi til sønn til David. Og det synes jeg er så vakkert også å lese, at for det står sønn av Nathan, sønn av David, sønn av Isak, og så videre nedover da. Eller oppover, ettersom du ser det. Men det synes jeg er så fint å lese om, at Guds forordning, Guds sønn, Jesus Kristus. Og når vi går til første Mosebok, det første kapittelet, så sier Gud, la oss skape menneske i vårt bilde. Hvem var det han sa oss til? Jo, det var til hans sønn Jesus Kristus. Hvorfor ville de skape menneske i sitt bilde? Jo, fordi de ønsket å ha samfunn med det skapte, nemlig menneske. Og så går man til Johannes evangeliet, første kapittelet. Der står det at ordet var Gud, som jeg leste i sted. Ordet var oss Gud. Ordet ble kjød og tok bolig blant oss, og vi så hans herlighet. Altså, han var fra begynnelsen av. Han kom inn i verden som
verdens lys. Nemlig Jesus Kristus. Så det synes jeg er så vakkert. Og vi kan også lese om Davidspakten i salme 105, versene 7-9. Der kan man lese om Guds løfte til Abraham, Isak og Jakob. Og derfor så er det så godt. Jeg siterer noe som er komprimert, ett eller to eller tre vers, men når man ser hele historien i sammenheng, så ser man deres måte å være på når det gjelder hvilken plan Gud hadde, både med Abraham. Vi kan lese i den mosaiske pakten. Der kan vi lese fra 2. Mosebok, kapittel 19, fra 3-9, så leser vi om den mosaiske pakten der. Den nye pakt, det var når Jesus kom til. Og derfor så er det så, når Jesus ble født, og derfor så er det så viktig, Anne-Marie, at vi tar og leser og studerer Guds ord. Vi kan høre mye fint fra forkynnere, men la oss gå hjem og grunne på ordet sånn som Maria gjorde det. Og lese og se opp, ta det opp i forhold til hva sier Guds ord. Ikke bare løsrevne vers, men se helheten i det. Hvorfor Gud mente det slik. Og derfor så er det viktig for oss dette med å ha sannhetens ånd eller villfarelsens ånd. Det finner vi i 1. Johannes brev, kapittel 4, fra versene 1-6. Les det, og så finner man ut dette med sannhetens ånd. I 2. Peters brev, kapittel 2, fra 1-3, så leser vi om falske profeter som forfører folket. Derfor så er det viktig å kjenne Guds ordet og vite hva Guds ord sier. Og det tredje, Anne-Marie, der står det i Markus 13, fra versene 3-27, om tidens tegn og avslutning. Og spesielt fra versene 21-27 står det om Messias komme. Og når disse ting, for også, nå går vi mot avslutning, skjønner jeg, når disse ting begynner å skje, hva skal vi kristne gjøre da? Jo, vi skal løfte våre hoder. Jo, for forløsningens stund til. Da kommer Jesus tilbake. Vi skal ikke bli grepet av angst og panikk når himmellegemet faller ned fra himmelrommet, når brenninger bruser, når det blir ubalanse i naturen. Men da skal vi løfte våre hoder, vi som tror på Gud, han som er himmelens og jordens skaper, vi som tror på at Jesus Kristus er Guds sønn, og at han sitter ved Guds høyre hånd og skal komme igjen for å hente oss. Og derfor så kan vi hvile i denne freden som Jesus har å gi oss. Og til helt til slutt så vil jeg si at som det står i Johannes 4, kapittel 4, vers 23, Jesus samtaler med denne kvinnen ved en sykarsbrønn, så sier han, frelsen kommer ifra jødene. Ja, det var jo en veldig fin avslutning. For det er det dreier seg om. Ja, det gjør det. Og det, akkurat nå så er det jo en del diskusjon om Jesus var palestiner. Eller de palestinerne hevder at han var det. Mm. Men Jesus var jøde. Ja. Og Jesus var Guds sønn. Ja. Så la oss holde fast på det. Ja. Og da sier vi tusen takk for i dag. Takk for at dere hørte på oss. Og så dukker vi opp igjen.